Hei, jeg heter Eileen Holm Klanes, og jeg avdelingsleder I realfag ved Ullern videregående skole. Som du allerede har hørt, så jo forsert løp for elever som skikkelig glad I matematikk, og som liker å bli utfordret I det faget. Hos oss så får du flinke og erfarne lærere med høy digital kompetanse, og du får jobbe sammen med andre elever som like glad I og like interessert I matematikk som deg. Den nye læreplanen I matematikk, den legger opp til at man I større grad skal utforske matematikk alene og sammen med andre. Sentrale kjerneelementer I fagfornyelsen problemløsning og det å utvikle algoritmisk tenking. Sentrale hovedtemaer I matematikkfaget til neste år, det ligninger og ulikheter. Det funksjoner og funksjonsdrøfting. Og det et stort hovedtema om trigonometri. Hvis du tenker at du har lyst til å lære matematikk på et høyere nivå, sammen med mange engasjerte lærere og medelever, så gleder vi oss til å møte deg her til høsten. Du hjertelig velkommen til oss, og hvis du lurer på noe, så kan du sende en mail til meg. Mailadressen min finner du på hjemmesiden.